León. Otra vez, Dios, ¿no? Miquel. Nei, det er sikkert dritlangt. Hvilke vei var det egentlig? Ikke sant på. Gikk vi mot de fjellene? Vi gikk over de fjellene. Du har trygg Leon. Nei, sær. Lagde de første huset vårt så kort unna? Jeg vet ikke. Blir du skutet på her? Jeg må være det første huset vårt i natt. Det sier du ikke en dritt der? Nå skal jeg prøve å komme meg til der hvor vi er nå. Kom til meg. Tror du ikke? Tror du jeg kommer til å overleve så langt? Nei! Nei, det tror ikke jeg heller. Jeg tror jeg kommer til å... Ok, du... Eneste som er igjen er en fjær. Takk, skal jeg liksom... En katana. Det er en katana, ja. Ja. Takk, det var en creeperen som gikk til det. Posta en katana. Kutter du ned to med en fjær? Er det så kort å skje? Nei, det er litt smart å si. Ok, skal vi se hvor var det begynner å bli dag allerede. For meg så ser det som at det begynner å bli litt lysere. Ja, det blir det. Åh, jeg tror jeg vet ikke hva jeg fikk. Jeg fikk. Hva faen? Men er det bare... Ja? Det finner alt ut. Nei, vet du hva? For noe... Og du, feiging, logg av! Det var et uøl! Kom deg bort, jeg har en katana, stygge zombie! Er det natt eller dag? Det begynner å bli dag. Denne sangen her kommer hele tiden når det begynner å bli dag. Dun dun dun! Dun-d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 un. Mikkel, hvor er du? Mikkel, langt unna. Jeg er redd. Og jeg sitter her med en katana. De gikk forbi meg. Jeg vet. Det her er altså sånn ut. Ok, bra. Jeg har en katana. Du har en katana? Jeg vil ikke bo her mer. Jo, vi burde explore den caven her. Har du røyka sokka dine helt? Nei, jeg har ikke røyka sokka dine. Vi burde explore den caven. Kan jeg få... Ja, visst er den. Den driver. Vi burde lage iron sword. For everybody. Det ligger masse stasj der nede. Jeg har tre iron. Får jeg klare meg uten Iron Sword da? Nei, men du kan få et av Iron Sword siden jeg bor. Så kan du få det første, ikke sant? Siden jeg kan du klare meg. Ta Stone Sword, det er tre stønner du har et. Ja, men jeg har matt. Matt, ja. Du kan få litt sopp, jeg har litt sopp. Nei, jeg har ikke lyst på sopp. Vi burde egentlig skaffe oss litt mat før vi går ned. No shit. Ja, da synes jeg du kan gå nå, og sånn skal jeg passe på huset tilfellet kommer noen.
Ok Leon, nå vi skaffer oss mat på, dag, på den dagen her. Kan gi meg sverdet mitt. Samme år. Ta bare stopp sånn. Vi skaffer mat, og så tar vi Explore Cave'en når det blir natt. Gjør du inn? Sounds like a proper idea. I'm in. Ok, da bare gå rundt i området og setter mat og drep kur for leder. Så at vi kanskje kan få oss noen armor. Du er smart, du, ja. Det er masse tunnels til caves rundt omkring, da. Det er masse hva for? Tunnels til caves. Rundt omkring. Leon, kan du se meg nå? Jeg vet ikke helt hvor du er. Leon! Og det er en creeper og en spider. Yes. Hvor er du, da? Ja, du ser på huset, så det fjellet ovenfor huset. Ah, ja. Hallo, hvor Leon! Er creeper? Hvor er creeperen? Han er på det fjellet ved siden av. Der er hav, tror jeg. Bam, bam, bam. Oh. Han var ku. Og jeg fikk to, tre eller tre. Og nå er jeg fem. Wow. Hvorfor begynner du? Bare bli der nede, du, Mr. Astley. Her er den. Du, vi burde spre oss da, du burde ikke følge etter meg. Jeg er redd. Jeg føler at det er noen andre her utenom oss. Men ikke føler det sånn. Jeg tenkte mer på en, kanskje en slags hero brain. En slags hero brain, ja. Nå kan jeg ikke man sette på sånn tåke. Og dette er skummelt med sånn full tåke på. Ja, med sånn der fog innstiller eller sånt nå. Og da prøv bare å trykke på F. Flere ganger er det jo helt jævlig light. Det er skummelt. Jeg hørte at det er en stor sjanse for å... Det var en stor sjanse for å finne... Hero Brain. Selv om han aldri har vært det, selv om han aldri har vært i spillet. Så var det mange som sa at man kunne finne hvis man gikk rundt og hadde foggen på fullt. Jeg tror bare en fyr som kom opp med full. Selv om jeg trodde på det før. Nei, jeg jo. Pikk på andre siden der. Tor. To der nede da. Hvor går det da? Jeg trenger mat. Prøv å ikke miste nødvendig da. Og ikke spis noe rått. Så hva da? Ikke spis maten rå liksom. Det tror jeg har stekt den. Da får du mye mer sånn. Her er det sola som er på vei opp. Ok, vi er halvveis. Så sikk. Halvveis på dagen. Hva er ditt utbytte? Hva er det du har? Har du fått noen porkchops? Leon? Liva du... Ja, ok, nå spiller jeg alene, folkens. Leon, takk. Det er Alpha Survival. Co-op survival med Mikkel uten Leon. Der er grisen. Nå kan du da pipe. Ok, nei, du vil ikke gi meg noe porkshot. Ja, vi spiller da kanskje. Du, hvorfor? Stopp. Stygge lag. Hei, ku. Vil du danse med meg? Lalalala. Det er ensomt å spille alene. Leon, hvor er du? Jeg er tilbake igjen. Slo han av PC-en?
Mikkel. Var du her hele tiden? Jeg må stikke. Du må stikke? Ja, for jeg skal til opp i morgen. Må du stikke nå, eller kan du vente 5 min? Jeg må stikke nå. Leon skal spille fotballkamp i morgen. Fotballkamp på kamp. Nei, kamp på kamp. Ja, ja, ja. Ha det. Ha det bra.